God morgen, Sivert. God morgen. God morgen på ja, herregud, jeg må bare finne skoene mine da. Bare 2 sekunder, 2 sekunder, 2 sekunder, 2 sekunder. Sivert. Kom nå, herregud. Og der. Rasmus. Hva det, som skjer i dag for nå? Skal vi hjem igjen? Ja, det blir deilig. I dag skjer det som vi har gledet oss helt siden vi kom hit til. Skal vi hjem? Skal vi hjem igjen, eller som helst? Skal vi hjem igjen, endelig. Er du sliten, gutt? Ja. Ja, sliten mann. Kom igjen, Rasmus. Alle dager, jeg sender den. Hva slager? Hva skjer i dag for nå? I dag skal vi dra hjem. Endelig. Endelig. Dra helt hjem i dag. Du har tatt. Eller ikke helt hjem. Ja, jeg har tatt alt skjegget utenom barten, så det blir jo, eller det er fint. Det er veldig mat, det er å kjøpe det. Er du klar for deg, Bob? Nei. Jeg vet hvem må det. Men ja, vi skal ikke dra hjem helt i dag, men vi skal til Rovaniemi. Rovaniemi, og være der i ganske mange timer. Så bra. Da gleder vi oss. Vi gleder oss veldig. Ja, det er det. If you wanna pop my yolk, it doesn't mean you're gay. Open up your mouth and let me in. Just don't eat me anally, cause that would be a sin. Fokusen er god. Ja. Ser du på oss da? Så godt for deg. Jeg må ha dorul. Må ha det nå. Må ha det nå. Jeg vil ha dorul. Til min såre rumpe. Min såre ræv. Nei, jeg kan! Jakob, take my hand! Her var du. Er du klar? Ski, komfort og bæk. Holder du? Kom. I grabbing my phone. Gotta catch him off. Sam's going to fucking tell me he's gonna shower. You can hold me to hold me, pop it in the hour. Shower, jump in the lamp, and I'll be there. Bestilt noen fiskegreier med potetmos. Det blir kjempegodt. Hva er det du har oppi her? Blåbærbonagva. Koser du deg? Ja. Snart, jeg får maten. Namme, tenker jeg. Nei, bare ta. Hei.
Mexikareinen kanasalat. Ja, kanasalat. Ok. Thank you. Hva faen er det der for noe? Hva faen er det der for noe? Det er fisk. Padom. Padom. Fisk. Padom. Padom. Ble du skuffa? Du visste jo hva du fikk. Nei, jeg er ikke skuffa. Det lukter kanskje. Du tok ikke med. Veldig god, de har blitt avslaget. Kjempegod. Båthass. Jævlig meg og kjeng. Dere er rambokristne. Noe godt i glasset. Konnichiwa. Konnichiwa. Kom nå, Gud. Kom nå. Kom du klarer det, Gud. Klikk, klikk.